I love Norwegian country and the song of my baby. Jeg sliter litt med troverdigheten til... Jeg har en nabo da, det blir jo alltid litt sånn personlig erfaring. Jeg har en nabo som har en hytte på fjellet, og han er så mot vindkraft, for det blir jo usikker på hytta hans. Og det er sånn, da ødelegger du på en måte troverdigheten til de som reelt er mot vindkraft med gode argumenter. Det er mange gode argumenter mot. Og så er det havvind som er det siste.